så deilig. Sånn, ja. Deilig å hoppe og sprette litt. Ja, så deilig. Joho! Så deilig, jenta. Ja, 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 ja. Sånn, ja. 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 Joho! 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 Åh, så deilig å løpe litt. Åh, så du... Ja, så deilig å løpe. Åh, så deilig. Åh! Må du løpe litt da, vet du. Ikke bare stå stille. Nå blir det jo... Sånn, ja. Flink jente. Joho! Så deilig. Å, så godt. Å, så deilig. Å, så deilig. Å, så deilig. Mor er så treg at det er nød. Så deilig. Løp litt. Åh, så deilig. Åh, så deilig å løpe litt. Åh, så deilig å løpe litt. Ja, var det ikke deilig å løpe litt da, bubblan? Hæ? Det må jo være deilig det, hæ? Ja, det var deilig. Ja, det var deilig. Åh, så deilig å løpe litt. Hæ? Var det ikke deilig å løpe litt, jenter? Jo, det var deilig. Åh, så godt. Ikke bare stå stille. Må jo være deilig å løpe litt også, vet du. Så, ja. Så, ja. Ja da, det går så bra å se. Ja da. Så deilig å løpe litt. Så deilig. Ja da. Kom hit da, jenta. Ja, så deilig. Kom igjen da! Ja! Joho! Kom igjen da, bubblan. Ja da, så deilig. Så deilig. Så deilig å løpe! Woohoo!